Tabita, har du en bibel? Kunne du slått opp i salme 10, vers 17? Kanskje Felicia, eller har du bibel? Nei. Hanna, kunne du slått opp i salme 17, vers 6? Tabita, hva står det i salme 10, vers 17? Kunne du lese det? Du vender ditt øre til. Hanna, hva står det i 17:6? Jep. Slangen, det verset der, fordi her ser vi en ting som viktig, det at Gud har et øre. Gud har et øre, han vender øret sitt til oss. Og i dag så tenkte jeg at vi skulle fortsette i Lukas. Og i Lukas så vi kommet til kapittel 8. Men hvis jeg skal være ærlig, så hopper jeg over en liten del, fordi vi hadde Stig Skarstein her sist i påsken, og han underviste så fint om kvinnen som salvet Jesu føtter, som var det siste vi skulle komme til i kapittel 7. Og så i Lukas kapittel 8, de første 21 versene, så det et tema som går igjen der, og det det som Jesus sier i vers 8, «Den som har ører å høre med, hør!» Og det lett å tenke at det bare vi mennesker som skal høre, og så blir vi fokusert på alt det vi må høre etter og høre på. Og det hørte jeg senest i dag, at det var litt kjedelig å sitte stille og høre. Og vi kan fort oppleve det som en sånn, et sånt åk, det å være stille og høre. Men jeg synes det var fint å tenke den tanken også, at Gud stille og hører. Gud, han vender sitt øre til meg. Tenk til alle som banker på hans dør hver eneste dag. Alle som trenger han til så mange ting. Og selv Jesus, når han var sammen med sine disipler, og han var sammen med mange mennesker, så presset de så på han innimellom. Ikke sant? Flere ganger så var det mange tusen mennesker der. Mange av de var veldig interessert i å lære av Jesus, høre på han. Han kunne undervise hele dagen, og han kunne helbrede de syke, og det var så mange som ville ha en del av Jesus. Og innimellom så ble Jesus også sliten og måtte trekke seg bort, gå for seg selv, og kjørte av gårde med disiplene i en båt, eller gikk opp i fjellene, for å nesten gjemme seg, fordi han måtte bare få litt stillhet. Men det vi ser i Jesu liv, det at han virkelig vendte sitt øre til de menneskene han møtte. Så når Gud lærer oss også hvor viktig det at vi skal høre, så det fordi han selv en som god til å lytte, og en som vil at vi skal bli lik han og følge han. Vi starter i vers 1 i kapittel 8, fordi nå begynner Jesus, etter å ha vært og hatt en lang tale, og vært i Kapernaum, og vært sammen med mange mennesker der, så har han vitnet om Johannes, og så har han vært på besøk hos denne fariseeren, og møtte denne synderinnen, som kom til Jesus og salvet hans føtter. Så ser vi at nå begynner Jesus å reise litt rundt i landsbyer. Så nå skal jeg lese fram til vers 3. I tiden som nå fulgte, dro Jesus omkring og forkynte i byer og landsbyer, og bar fram det glade budskapet om Guds rike. De 12 var med ham,
og likeså noen kvinner som var helbredet for onde ånder og sykdommer. Det var Maria, med tilnavnet Magdalena, som 7 onde ånder var fart ut av. Johanna, som var gift med Kusa, en embedsmann hos Herodes, og Susanna og mange andre. Med det de eide, hjalp de Jesus og de 12. Så det som er settingen for det vi nå møter, av lignelser og undervisning som Jesus gjør, det er noe som han gjør i en tid og en periode av sin tjeneste, der han reiser fra landsby til landsby og underviser. Han forkynner om Guds rike. Og noe av det som vi kan se i de versene her, det er at Jesus sin tjeneste var ganske begrenset, egentlig, sånn geografisk. Jesus reiste ikke verden rundt med sitt budskap. Han kunne heller ikke så det ut på internett eller noe som helst. Han var i ganske små byer rundt omkring i et bittelite land, kanskje litt større enn Buskerud fylke eller noe sånt. Og hans tjeneste var også begrenset ved det at han hadde noen mennesker som fulgte han tett, og som han hadde privat undervisning med, det kommer vi til å se. Han hadde spesielt nær undervisning med disiplene sine. Men det var også en veldig offentlig tjeneste, der det strømmet mennesker til for å høre de, enten han var i landsbyen eller han var utenfor, så kom de altså til og samlet seg, kanskje i svært store mengder mennesker innimellom. Men Jesu tjeneste, ser vi også, den var også ganske begrenset økonomisk. Jesus var nok ikke en stor mann som kjørte re på den fineste av hester, eller hadde vogn, eller kjerre, eller tjenere, eller noe som helst. Han var en mann i veldig enkle kår. Faktisk så tok han imot hjelp, tok imot støtte fra disse kvinnene som tjente med det de eide. Kanskje hun ene, som Johanna, også var rikere i og med at hun var gift med en embedsmann, hadde mulighet til å støtte dem økonomisk med mat og det de trengte til kassa si. Men vi ser Jesus, han tok imot hjelpen fra disse kvinnene. Og de hadde begynt å følge ham fordi de var blitt satt fri, de hadde blitt helbredet, de hadde blitt fri både fra sykdommer og onde demoner. Og det er fantastisk, det vi ser med Jesus, og det er det som er så sterkt, at der hvor Jesus kom, og der hvor Jesus forkynte Guds rike, og der han gjorde sine gjerninger, så skjer det så mye med de menneskene, og det er det som er så sterkt med vitnesbyrdet her. Det er det som er så sterkt med evangeliene, for vi ser så, det er så levende historier, det er så ekte mennesker som blir forvandlet av å ha møtt Jesus. Og det er det som gir mennesker så stort håp, og som gjorde at det var så mange også som trakk seg til Jesus. Fordi det skjedde noe med dem. De ble forandret, de ble forvandlet, de ble satt fri. Og det er det som fortsatt er kristnes erfaring i dag, at når vi møter Jesus, så blir vi også satt fri. Vi blir både helbredet, og vi blir satt fri fra synd, og vi blir satt fri også fra sykdommer. Og Guds nåde er utrolig stor. Så legg bare merke til den gleden som disse kvinnene hadde med å hjelpe til. Og det synes jeg er godt å tenke, at de hjalp ham med det de eide. Og det som vi eier, og det som vi er gitt, det er vi også kalt til å tjene andre med. Vi skal ikke prøve å være noen annen. Vi skal ikke prøve å være sånn som de og de, og tenke at vi skal gjøre det som andre gjør. Men det som Gud har gitt oss, det skal vi få tjene Gud med. Og da ser vi fra vers 4. Og den her historien, som lignelsen som Jesus nå forteller, den kan dere barna også forstå, og følge godt med på den, før dere skal til barnemøte etter hvert.
Det er lignelsen om såmannen. Og mange, og meg selv inkludert, synes kanskje det hadde passet bedre om den lignelsen egentlig ikke het lignelsen om såmannen, men het lignelsen om jordsmonnene eller jorda. For dette her er egentlig mest en lignelse om de ulike jordsmonnene som såkornet faller i, mer enn det handler om såmannen. Vers 4. Mye folk strømmet nå til fra byen omkring. Da en stor mengde hadde samlet seg om han, fortalte han en lignelse. En mann gikk ut for å så kornet sitt. Og da han sådde, falt noe ved veien, og det ble tråkket ned. Og fuglene under himmelen kom og tok det. Noe falt på steingrunn. Og det visnet straks det kom opp, fordi det ikke fikk vete. Noe falt blant tornebusker, og tornebuskene vokste opp sammen med det og kvalte det. Men noe falt i god jord, og det vokste opp og bar frukt, hele 100-fold. Da han hadde sagt dette, ropte han ut, «Den som har øre å høre med, hør!» Egentlig, så burde jeg også rope. Vi kan være litt pene, vet du, vi kristne i dag. «Nå må du høre da!» Tenkte jeg det. Jesus ropte ut, «Nå må du høre etter!» Så viktig var det. Han skulle ikke ha noen som sovna på møtet sitt. Fordi det var så viktig. Håper ikke han hadde så kraftig stemme som meg. Det er litt mye noen ganger. Hadde i hvert fall ikke mikrofon, beklager. Men kanskje har vi litt godt av det å bli ropt til. Nå må du høre etter. Fordi det er viktig. Så Jesus fortalte altså denne lignelsen til menneskene som stimlet seg om ham. Det var mange mennesker som kom på møte med Jesus. Veldig mange. Han kom fra landsby til landsby, og det var mange, mange tusener. Sikkert omtrent hele landet i den treårstiden Jesus tjente, hadde sikkert møtt Jesus, eller hørt om Jesus, eller hørt deler av det han underviste. Fordi han trakk mange. Men det var mange som kom på Jesu møter som likevel ikke hørte med det øret som han ville at de skulle høre med. Og det er det som er poenget her. Men det var noen som etter at denne lignelsen ble sagt, som ville forstå den. Og det kan vi se i vers 9. Det var noen som spurte hva denne lignelsen betydde. Og det ser du, det var disiplene. De som var Jesu disipler, de ville forstå hva betyr lignelsen. Og de spurte han hva den betyr. Og han svarte. Og han svarte dem, «Dere er det gitt å kjenne Guds rikes hemmeligheter. Men de andre får de lignelser, for at de skal se, men ikke skjelne, og høre, men ikke skjønne.» Så før Jesus svarer på lignelsen og forklarer den til disiplene, så sier han at dere, som er mine disipler, er det gitt å kjenne Guds rikes hemmeligheter. Så dere kan forstå det. Men de andre, mange av disse menneskene som kom til for å høre Jesus, mange av dem, de kunne ikke skjønne den. Så på en måte så er dette med lignelser et mysterium. Fordi en lignelse er noe som du kan sette, hvis du tar mange av lignelsene til Jesus, hvis du tar en lignelse, så er det en historie som du setter ved siden av en annen historie, for å forklare den ene historien bedre. Illustrasjon som skal utdype eller skape forståelse for en annen historie, som er den virkelige historien. Jesus var ikke egentlig en bonde, han var ikke egentlig opptatt av hvordan dette skulle foregå sånn naturfagsmessig. Han ville bruke dette som en lignelse som kunne gi lys på noe som handler om noe helt annet, og som er mye viktigere.
Og det med lignelser, det en veldig godt virkemiddel i alt som når man underviser. Og det gjøres mye fortsatt at man bruker illustrasjoner på andre virkeligheter. Og det kanskje litt med hvordan vi mennesker bygd opp sånn mentalt også. Vi har i hjernen vår så har vi har ulike skjema og tilknytningspunkter, så hvis du har en hvis du har en kunnskap som her og en kunnskap som her, men du har aldri hørt om det, så kan den og den kunnskapen hjelpe deg til å forstå den kunnskapen, og så knyttes det kontaktpunkter som utvider seg i et skjema som blir større og større. Og det derfor all kunnskap skal egentlig bygge på forkunnskapene dine. Så det du kan fra før, bør du hente fram når du skal lære noe nytt. Og det ofte sånn som vi lærer om i skolen nå, at skal du lære eleven noe, så trekk fram det du lærte dem i går. Få det fram i tankene. Da har de, og gjerne hør hva de vet om emnet fra før, jo, for da har du noe å bygge på. Og Jesus bruker noe som kjent. Han bruker dette med såkornet, han bruker noe som de har sett og erfart, og noe som var en del av deres virkelige hverdag, for å lære dem noe nytt. Men så på en måte så lignelsene en hjelp, og de kan forklare og utdype. Men på en annen måte så, om det at det skal forklare Guds rikes hemmeligheter, kan også misforstås at Guds rike noe sånn veldig skjult, mystisk, vanskelig å forstå, det liksom for de spesielt opplyste. Da kan man også misforstå det sånn. At her det noen som har en eller annen skjult kunnskap som bare enkelte kan få tak i. Det ikke det som meningen. Men det likevel skjult. Det likevel et mysterium. Det noe som mange mennesker ikke i stand til å ta inn og forstå. Og det ikke fordi at det som skal forstås så mystisk. Men det handler kanskje mye mer om at vi så blinde. Det var akkurat som når jeg, du leser en ting i Bibelen, og så ser du, gå innom den trange port, for trang porten, og smal stien som fører til livet. Ja, men det jo, det vet jeg jo. Og så plutselig, så porten jo trang. Veien jo smal, og så ser du hva Jesus mente med det. Du forstår det, du får en forståelse for det, og så gir det bare bli levende for deg. Det noe som resonerer i ditt indre. Du har fått en reseptor, en sans for det som åndelig. Det en gave fra Gud. Det en velsignelse fra Gud. Og det ikke sånn at det var så voldsomt. Alle visste det. Men de forstod det ikke likevel. De tok det ikke inn. Men, hør hva Jesus sa til disiplene, dere det gitt å kjenne Guds rikes hemmeligheter. For et privilegium å få lov til å forstå det Jesus sier. For en utrolig velsignelse det å ha, ha det lyset med seg i livet. Hvilken ressurs det Og når Jesus forklarer lignelsen, så sier han, så må jeg først si også at når Jesus sier, for at de skal se, men ikke skjelne, og høre, men ikke skjønne, så det også en dom i de ordene der. Jesus, faktisk hvis du leser i Markus evangeliet, når Jesus har sagt den lignelsen, så går det bare noen få vers, så står det litt senere, at Jesus etter dette ikke talte annet enn i lignelser til folkemengdene. Og hvis du ser i de siste dagene i påsken og sånn hvor Jesus underviser, så det veldig mange lange lignelser som han taler i tempelet og offentlig. Så Jesus sier faktisk, kanskje sånn jeg kan tolke det da, etter denne lignelsen så snakker han omtrent bare i lignelser i de offentlige talene, men så han sammen med disiplene, så forklarer han og utdyper. Skal ikke
ta meg på at jeg har sagt det som en sånn absolutt, men jeg har også hørt en kommentar på det, og synes at det ser ut til å være noe i det, at Jesus etter dette taler mer i lignelser til folket, og mindre rett frem. Og det er det en dom i. For at de ikke skal forstå. Og det har ikke med at Jesus ikke bryr seg om dette folket som kommer og hører på. Men kan lese også Matteus 13. Fra vers 14. Nei, vers 13. Derfor taler jeg til dem i lignelser, for de ser, og likevel ser de ikke. De hører, og likevel hører de ikke, og forstår ikke. På dem har denne profetien hos Jesaja blitt oppfylt. Dere skal høre og høre, men ikke forstå. Se og se, men ikke skjelne. For dette folks hjerte er blitt sløvt. Tungt hører de med ørene. Øynene har de lukket til, så de ikke ser med øynene, ikke hører med ørene, ikke forstår med hjertet, og ikke vender om, så jeg får lege dem. Men salig er dere, for dere har øyne som ser og ører som hører. Og det som er dommen, det er også å møte Jesus, møte Guds sønn, høre hans ord, og så, når du hører på det, lukke ditt hjerte til det. Den som stenger sitt hjerte for han som ikke bare taler sant, men er sannheten, han vil ikke høre. Og når du ikke vil høre, så kan du til slutt ikke høre. Det er kanskje en måte å si det på, at hvis du stenger ditt hjerte når du hører dette budskapet om evangeliet, lukker ditt hjerte til, så er det ikke bare sånn at du stenger deg der og da, men etter hvert som du er stengt, så mister du også evnen til å høre. Det blir en dom i det. Men Jesus forklarer lignelsen til de som spør, og det er disiplene. Vers 11. Lignelsen skal tydes slik. Såkornet er Guds ord. Og det er viktig. Det såkornet er Guds ord. Og jeg vet ikke, er det mange barn som har sett et øre sånn i en bok kanskje, eller på skolen har sett et sånt øre hvor du ser øregangen inn og ser hvordan øret er bygd opp inni her? Nei? Det er ganske fantastisk, fordi hvis du bare tenker at vårt øre kan høre, for det er Jesus sier, den som har øre, han hører. Gud har gitt deg et øre, og det øret, det har noe som du ser her. Det er et synlig ytre øre, og så er det en øregang som går innover der. Den bør du ikke rense for mye, men kanskje det detter litt ut inni der. Og innenfor der igjen, så har du trommehinnen, ikke sant? Og trommehinnen, det er som en sånn hinne som kan bevege seg litt. Fordi at når jeg sier noe nå, Eo, så er det lyd. Men lyd er noe. Det er også noe fysisk. Det er nemlig bølger, vibrasjoner som jeg skaper i luften, og som beveger seg bort til øret ditt og inn i øregangen din. Og de beveger seg. Hvis jeg nå snakker, så stopper de veggen, for hvis du går bak veggen der, så hører du kanskje ingenting av meg nå. Kanskje du hører sånn bittelitt, fordi litt av det går gjennom veggen. Men den vibrasjonen, den kommer inn i øret ditt, og så slår den på trommehinnen, som igjen slår på en sånn hammer, og som treffer en sånn annen knokkel, og så kommer den på en tredje knokkel, som kalles stigbøylen, og den deler seg, og så slår den på det ovale vinduet. Og når du kommer på det ovale vinduet, så er det et slag på det ovale vinduet, og da kommer du inn i sneglehuset inn i øret. Har du sett sneglehuset som er der inne? Og inni der, så er det sånne membraner og celler, eller hårceller, er liksom, jeg klarer ikke å forklare sånne ting, jeg har bare så vidt lest litt om det. Og de hårcellene,
som inne der, de tar nemlig den mekaniske vibrasjonen som slår og omdanner det til elektriske signaler som sender det til hjernen. Det var litt vanskelig. Men bare tenk at noe som her i rommet, og som lyd, det går inn her, og så tolker hjernen vårt det med nervene og sånn, og så får vi en opplevelse av det. Så jeg kan høre om en snakker til meg der, eller jeg kan høre om en snakker til meg der. Jeg kan bare lukke øya, så vet jeg, ja, han der. Jeg testet det til og med på klassen min og spurte, hvor jeg nå? Tok jeg en knips, og alle pekte i riktig retning, selv om jeg flyttet meg hele tiden. Det helt fantastisk hvordan vi bygd opp. Og veldig mye av den lyden som kommer inn, den påvirker oss. Det gjør at vi vet hvor vi kan gå. Og de dyrene som blinde, de kan jo, de ser ikke, men de hører flaggemusen for eksempel. Han ser ingenting. Det derfor de trives inne i mørke grotter og sånn. Men de sender lydsignal som slår i veggene, og da vet de hvor de Så vi orienterer oss også gjennom lyd. Og lyd kan også påvirke følelsene våre. Så hvis jeg spiller litt rask musikk med litt høy fart i, så pumper plutselig blodet mitt litt mer, og pulsen går opp, og så kan humøret gå opp. Og hvis jeg spiller rolig musikk, eller trist musikk, så kan jeg bli trist. Så vi påvirkes veldig av lyd, og i morgen så satt jeg der, og så leste jeg noen av disse versene, og så satt jeg at hørte jeg Emily spille fiolin på rommet sitt, og så hørte jeg Lea spille piano i stua, og så hørte jeg Elise som gikk og sang Bæ, bæ, lille lam, og hadde sånne labbeføtter som gikk på gulvet, som bråka. Det var så mye lyd, og jeg tenkte, går det an å konsentrere seg her? Men utrolig nok, jeg bare satt litt til, og så har jeg sikkert sittet der i 5 minutter uten å tenke en eneste gang på noen av disse lydene. Så på en eller annen merkelig måte så har vi også en sånn at vi på en måte i hvert fall skiller bort støy, sånn at vi bare holder fast på den lyden vi vil høre, eller vi stenger på en måte lyden ute med hjernen vår, selv om alt kommer inn. Skjønner du hva jeg mener? Og når du sover, kanskje det musikk hos naboen og sånn, men du tenker ikke på det, du ligger og sover. Så vi helt fantastisk skapt. Men grunnen til at jeg sa det nå, fordi av alle ting som påvirker oss, og som nå går inn gjennom øret, så det en ting som har spesiell påvirkning og kraft, og det det som har med språk og ord å gjøre. For ord, jeg kan påvirke følelsene mine med musikk, og jeg kan hype opp meg selv med noen greier som skaper den stemningen og sånn. Men i ord som vi hører og forstår, så skapes virkeligheten vår. Og der skapes også veldig mye av helsen vår, livet vårt, det som bærer oss og styrker oss og holder oss oppe, det kommer til oss gjennom ord. Og da det godt å tenke på at av alle ord som vi hele tiden hører, alle som snakker til oss, alle som har noe å si oss, så det ikke så veldig mange som utgir seg for å være Gud som sier det. Det ikke så mange som kommer til deg og sier, Gud sier at du skal, eller så sier Herren. Men når Gud kommer til oss med et ord, så det så mykt sprengkraft i det ordet, at vi blir ansvarlig for det vi hører. Vi har å gjøre med et ord som et såkorn, som har så mye sprengkraft i seg, at selv om det bitte, bitte lite, og du legger det ned i jorda, så kan det bli kanskje mange titals meter høyt, det treet. Eller andre planter. Da det barnemøte.
Så i denne lignelsen som Jesus forteller, så forklarer han oss at såkornet, det er Guds ord. Og det er nettopp det som var det Jesus var opptatt av i denne perioden. Han reiste nå rundt og forkynte. Og da holder vi fast på at det ikke bare er en lærer blant mange lærere, men det er Guds ord han forkynte. Og Jesus sa det selv, jeg forkynner ikke noe av meg selv, men bare det som Faderen sier meg. Vers 12, da forklarer han det første såkornet. De ved veien er de som hører det, men så kommer djevelen og tar det bort fra deres hjerte, for at de ikke skal tro og bli frelst. Det første kornet, såkornet, det er jo, her får Jesus fram hensikten med nettopp det såkornet. Det er at det skal frelse det mennesket som hører det. Jesus kom for å frelse det som er fortapt, og han kom og forkynte Guds rike for at de som hørte det skulle få komme inn i det. Men det er veldig mange mennesker, når de hører Guds ord, eller hører evangeliet, hører om Jesus, så er de ganske så likegyldige til det de hører, blir ganske uberørt av det, lite tiltrukket av det, og de forstår det ikke og relaterer ikke til det. Det er kanskje den gruppe mennesker det er flest av. Og så forklarer han at de på steingrunn, det er de som tar imot ordet med glede når de hører det. Men de har ingen rot, og tror bare en tid. Når de blir satt på prøve, faller de fra. Og det er jo mange som hører evangeliet og hører Jesu budskap, som også reagerer raskt med å bli veldig grepet av det. Og hvis jeg skal tenke tilbake på mennesker som var i min alder og i min aldersgruppe, der jeg fikk høre evangeliet, så var vi mange mennesker, og nesten unisont så var min opplevelse at alle ville være kristne. Alle ville ta imot dette budskapet. Det var veldig mange som i min tenåringstid, og mine venner, som tok den bestemmelsen, jeg vil følge Jesus. Og dessverre så ser jeg i sånn 20-30 år, ikke så lenge, men 20 år etterpå, at kanskje over de fleste av de menneskene som jeg kom til tro sammen med, har valgt å ikke følge Jesus senere i livet sitt. Så det er heller ikke noe som sikkert du opplever som ukjent. Det er noe vi har sett, at veldig mange mennesker kommer til tro, tar det alvorlig og blir grepet av det, men likevel etter en stund, så er det ting som drar det vekk fra hjertet dem, så de holder ikke fast på troen. Og Jesus sa det sånn, at det har ingen rot, og tror bare en tid. Vers 14. Det som falt blant tornebusker, er de som nok hører ordet, men på sin vei gjennom livet kveles de av bekymringer, og rikdom og nytelser, så de ikke bærer fullmoden frukt. Det som er spesielt å si her, det er at tornebuskene og det som vokser fra Guds ord, de vokser sammen. Her ser vi at Guds ord får plass i hjertet. Ser vi at det
vokser og spirer noe opp som liv fra Guds ord. Men det vokser sammen med ugresset, og da kveles det gjennom livet, så det ikke bærer fullmoden frukt. Og det som Jesus nevner her som ugress, det bekymringer og rikdom og nytelser. Jesus gjengjør i denne lignelsen også i Markus og i Matteus, og i ett av de så husker jeg i hvert fall at han også sier lyst til alle ting, andre ting, lysten til alt annet. Men det kan også gå på oversettelser og gjøre sånn, hvilke ord som brukes der. Men vi ser at Guds ord, som skal få plass i et jordsmonn og i et menneskes hjerte, det lever dårlig sammen med bekymringer, rikdom og nytelser. Og at disse realitetene der for å kvele Guds ord i oss. Så det som Gud vil skape i oss gjennom sitt ord, det truet. Ugress, det jo mange ugress som kanskje egentlig har verdi, men generelt så vel ugress sånn ord, eller sånne planter, som bare hindrer det vi virkelig ønsker skal dyrkes. Og når Jesus trekker fram denne lignelsen, så taler han nok til mennesker som iblant Guds folk, og som stadig hører Guds ord, og som fortsetter gjennom livet å høre Guds ord, men så det likevel en mengde av ugress som kveler Guds ordet. I vers 15 så står det, men det i den gode jord, det de som hører ordet og tar vare på det i et fint og godt hjerte, så de holder ut og bærer frukt. Så det fire jordsmonn. Og kun det fjerde jordsmonnet gir gode vilkår for at det blir frukt. Og Jesus sa før han forklarte lignelsen, den som har øre å høre med, hør. Og det er noe av det som vi har som en mulighet nå i dag, å ta en sånn sjekk med oss selv. Hvordan lytter jeg til ditt ord, Herre Jesus? Hvordan får ditt ord plass i mitt hjerte? Hvordan trives det såkornet i mitt jordsmonn? Og noen nøkkelord som vi kan trekke fra det fjerde, det tar vare på det. Tar vare på det. Det sto Maria at hun bevarte englenes ord i sitt hjerte og grunnet på det. Så det å ta vare på ordet, det å holde fast ved, bekjenne det som sagt, det å holde, ta det med i hverdagen. Og det å se det ordet fint og godt hjerte, så tenker jeg, jeg lurer på om det står en annen oversettelse, rent og godt hjerte. Og det en fantastisk ting som går fram gjennom hele det Nye Testamentet, det at vårt hjerte, det kan renses. Og det er renset ved Jesus. Det ingen av oss som rene nok til å la Guds ordet få vokse. Men Jesus sa, dere alt rene,
på grunn av det ord som I dere. Det skjer ved at Jesus slipper til, og at vi blir renset gjennom hans død for oss, og at vi blir rettferdiggjort, regnet som rettferdige på grunn av hans nåde. Det gjør oss klare til å ta imot Guds ord. Ikke fordi at vi klarer å være lydige, klarer å gjøre alt riktig, men det alene på grunn av Jesu verk og hans nåde at vi kan få lov til å ta imot ordet. Men så det også den delen av det som handler om helliggjørelse. Fordi min rettferdiggjørelse kan ikke jeg gjøre noen ting med. Det bare et verk som Jesus har gjort. Men når det gjelder vår helliggjørelse, der vi blir mer og mer adskilt fra synden og mer og mer satt til side for Gud, så har vi en del med I det. Der vokser vi også sammen med Gud, og vi får lov til å rense oss, som det står om mange steder. Det å ha et nidkjærhet for hva som får rom I ens eget hjerte, og hvilke ord som vi får lov til, som vi lar få plass der. Og disse tingene som gjelder bekymringer og rikdom og nytelser, jo ikke ord, ikke bare ord. Fordi de ordene som vi hører, de skaper realiteter I oss. Sånn at bekymringer, for eksempel, noe som... bunner kanskje mer I synd og stolthet enn mange klar over. Fordi vi tenker gjerne på, ofte når vi bekymrer oss, så kan vi tenke at vi et offer for bekymringene våre, og at det så mange ting som presser oss, og vi har så god grunn til å gå og være bekymret, og vi skylder på omgivelsene våre. Men like fullt bekymring vår stolthet, der vi ikke regner med Gud, ikke regner med hans løfter. Og da holder vi ikke fast på hans ord heller. Når vi ikke regner med at hans, som har sagt, vær ikke bekymret for morgendagen, da holder vi ikke fast ved hans ord. Det akkurat I de livssituasjonene at dette skal slå rot, og at Guds ordet skal heller kvele, eller at vi får luka vekk bekymring ved sannhetens ord. Og rikdom, for eksempel. Rikdom jo ikke et ord, men gjennom alt som opptar vårt sinn av tanker og fokus, og ikke bare sinn, men tid. Hva det som driver oss dagen gjennom? Og ikke tenk på rikdom som bare penger på konto, for rikdom mye mer enn 5 millioner I banken. Vi strever alle med rikdom, enten vi fattige eller rike, og jager etter det. Og det også ha det godt og nyte det som vi har fått. Og alle disse tingene som rikdom og nytelser, mye av det kan være velsignelse fra Gud. Og kanskje det som utfordrer oss mest, at mange av de velsignelsene som kommer fra Gud, de lar vi få for stor plass I vårt hjerte.
Og var det Jesus sa, nei, Gud sa til Moses før de gikk inn i landet, at når du står der på åkeren din og ser utover, og du har dyr, og du har all denne rikdommen som du skal få i landet, det gode landet jeg har lovet deg, da glem ikke at det var jeg som tok dere ut. Og det er det vi ser lett skje med velstanden, at den griper om seg og stjeler hjertet vårt, på den måten at vi setter vår lit til den, vi stoler på rikdommen vår som en sikkerhet, og vi vil ha mer av den, fordi vi har så stor glede i den. Og hvordan kan vi rykke opp dette ugresset når vi merker at rikdom er noe som griper om seg i meg, lysten til alt annet? Så står det veldig mye faktisk om penger. Jesus underviser veldig mye om penger, som vi hørte fra Konrad for ikke så lenge siden. Og en av de tingene som jeg tror er en redning for oss, det er også alltid huske på at det jeg har, alt jeg har, det er ditt, Herre. Og det høres jo veldig sånn fint ut, men det må bli en realitet for oss, at det som Gud har gitt meg, det er ikke mitt, men det er hans. Og når vi ser på våre penger som hans penger, og når vi leter etter hvordan vi kan velsigne med dem, hvordan vi kan kjøpe oss venner som tar imot oss i de evige boliger, når vi ser etter hvordan disse pengene kan bære rettferdighetsfrukt i den verden vi lever i, og begynner å lete med det blikket, så tror jeg vi kan bli fri mer og mer fra rikdom. For Gud har mange ord til det. Og de ordene er noe av grunnen til at Konrad nevnte den talen, det Jesus talte mest om. Det har med fordi at Gud kjenner menneskets hjerte og vet hva som bor der, og hva vi må frelses ifra. Så det å frykte Gud og frykte rikdommens bedrag, og hvor skuffet vi blir gjennom å nyte livet i rikdommen, hvor lite glede det faktisk kommer til å bringe, og se heller på de løftene som Gud har gitt oss, og dele ut, vil hjelpe oss til å la Guds ord få rikelig plass. Så kanskje er det sånn at det er en minoritet som bærer frukt av alle disse fire eksemplene som Jesus trakk fram, så var det bare det fjerde som bar frukt. Og dette er ikke bare frukt der vi har et godt liv og en glede og masse godt å spise av, men dette her er frukt til frelse. Det var derfor djevelen kom, for at ikke man skulle tro og bli frelst. Så Guds ordet må få plass i hjertet. Nå skal jeg ikke være like lang på de siste, men jeg tar med vers 16 og de lignelsen som Jesus nå trekker fram. Ingen tenner et lys og gjemmer det under et kar, eller setter det under en seng. Nei, en setter det i en stake, så de som kommer inn kan se lyset. For ingenting er skjult uten at det skal fram. Ingenting er gjemt uten at det skal bli kjent og komme for dagen. Pass derfor på hvordan dere hører. For den som har, han skal få, men den som ikke har, skal bli fratatt selv det han tror han har. Og Jesus sier her, pass derfor på hvordan dere hører, etter at han har sagt lignelsen som knytter det til det han har sagt før igjen, at ingen tenner et lys og gjemmer det under et kar. Det er jo en selvsagt ting. Det er en banalt eksempel. Selvfølgelig, Jesus, er det ingen som gjør det.
Men sånn det også med Guds ordet og med lyset fra Gud, at når det blir tent, så blir det synlig for menneskene. Det blir synlig for meg, det verk Jesus har gjort. Det blir synlig i de rundt meg. Det sånn realitetene Pass derfor på hvordan dere hører, at vi ikke bare hører ordet, eller står imot det, eller forsvarer oss mot det, men at vi hører og gjør etter det. Jeg har lyst til å trekke fram det raskt fra Jakobs brev. Jakob, Jakob skriver i kapittel 2, vers 14. Mine brødre, hva hjelper det om noen sier at han har tro, når han ikke har gjerninger? Kan vel troen frelse han? Sett at en bror eller søster ikke har klær eller mangler mat for dagen, og en av dere sier til dem, farvel, hold dere varme og spis dere mette. Hva hjelper det dersom dere ikke gir det kroppen trenger? Slik det også med troen. Har den ikke gjerninger, den rett og slett død. Og ofte så kan man fokusere på det verset sånn at der ser du, vi må gjøre mange gode gjerninger for å bli frelst. Der ser du, vi må være veldig lydige og tro og gjøre alt riktig for å virkelig bli frelst. Og så begynner man med gjerningskristendom, og ikke sant, man kan fokusere på det på en måte der man nesten kan anvende lovisk lærdom og sånn. Men det som jeg tenkte på som et poeng her, og som jeg trakk inn, det at Jakobs poeng ikke at du må gjøre alt riktig, eller du må gjøre masse for å bli frelst, men han snakker om hva det som troens natur. Hvordan troen? Noen kan si, sier han, ved den ene har tro, den andre har gjerninger. Vis meg da din tro uten gjerninger, så skal jeg vise deg min tro av mine gjerninger. Tro som et menneske, og et menneske lever ikke alene. Vi må ha vann, vi må ha lys, vi må ha varme, vi må ha mange ting for å leve. Og troen heller lever ikke alene. Troen lever sammen med det vi gjør. Og derfor så Jesus veldig opptatt av det, når han underviser at troen skal vise seg i livet. Fordi den som tror, han gjør det han tror på. Og det troens natur, fordi det tillit. Tro å stole på. Og det vi stoler på, det handler vi på. Så det å stole på Jesu ord, det handler om å ta dem til livet. Og vers 19. Hans mor og hans brødre kom for å treffe ham, men de slapp ikke fram for folkemengden. Da sa noen til ham, din mor og dine brødre står utenfor og vil gjerne snakke med deg. Men han svarte, min mor og mine søsken, det de som hører Guds ord og gjør etter det. Så igjen så stresser Jesus dette med å høre på den rette måten og gjøre etter det. Og her kommer jo hans mor, Maria, som vi vet, fordi vi kjenner henne fra de første kapitlene, at hun var en troende kvinne. Hun var en gudfryktig dame. Brødrene hans, de tror ikke på dette tidspunktet. Og de kommer, ikke vet jeg hvorfor, man kan spørre hvorfor kommer de i det hele tatt. Jesus driver med en viktig offentlig tjeneste. Kanskje har de sett og hørt at det tusener som samles, og at de skal advare han mot hva han har satt i gang, ikke vet jeg. Men uansett, Jesus, han svarer, min mor og mine søsken.
Det de som hører Guds ord og gjør etter det. Og da kan man løse det fra alt annet vi ser, og da kan man dra det der veldig feil. Ikke sant? At Jesus ikke har noe omsorg for moren sin og ikke har omsorg for søskene sine. Men det vet vi at han hadde. Og faktisk det siste Jesus brydde seg om når han hang på korset, var å si til Johannes, her er din mor. Så han brydde seg veldig om sin mor. Og han var glad i sine brødre også, og faktisk så kom mange av hans brødre til tro etter at Jesus sto opp, og flere av dem ble ledere i menigheten, og Jakob, som vi leste fra, er en av dem. Og selv om Jesus er glad i sin jordiske familie, selv om han er glad i moren sin og søskene sine, så går Jesus litt ut av det, og det kaller han oss til også. Går ut av det som er det næreste for oss, til å først og fremst ha fellesskap med Gud. Det først og fremst ha fellesskap med dem som hører Guds ord og gjør etter det. Og det er en fantastisk virkelighet som Gud har, eller feil ord kanskje, en fantastisk nåde, det med menigheten. At Gud ga oss menigheten, som vi leser om i Apostlenes gjerninger. Der vi er hverandres lemmer, der vi er familie. Og så mange, mange brutte familier, de får en havn i menigheten. Og derfor så skal de som Paulus sier, de som er gift, skal være som de som ikke er gift. Og der har vi kanskje mye å vokse på, vi som er veldig sånn familiemenighet. Men egentlig så er vi brødre og søstre, vi som kommer sammen for å høre Guds ord og gjøre etter det. Og det er også en måte å løse det på er å gi det mange titler, sånn som vi prøver på også selvfølgelig med brødremøter, søstremøter, og vi kan snakke om det som en familie. Men en annen ting er å virkelig tro det, at David er min bror. Det krever tro av meg. Det krever tro på Gud og uttrykke godhet til David, som er min bror, på samme måte som jeg gjør til min jordiske bror. Og det er vi kalt til å se hverandre som søsken, for det er det vi er, vi som vil høre ordet og gjøre etter det. Så det å ta en hørselssjekk innenfor Gud, for det er han som kjenner vårt øre, det er nødvendig. Prøv dere selv, sier Paulus. Og det å ransake sitt eget hjerte og sitt eget morsmonn, det er ikke for å bli nedbrutt, men det er for å komme til han som har dette kraftige ordet, og be om at det ordet skal få plass i hjertet, og at han skal få fri oss og frelse oss fra det som han her kaller ugress. Så la oss be, Herre. Jeg er glad for at du kjenner hver manns hjerte, og at når du kom og talte og underviste, så visste du, Herre, at mye av det du sier, mye av det du sa, vil aldri gå inn hos de du snakket til. Men du visste også at det ordet kom til å frelse menneskene som tok imot det. Kjære Gud, du har omsorg for oss, og du er den som kan, som du sa til disiplene, gjøre oss i stand til å ta imot og forstå ditt ord. Takk at du åpenbarer det med den hellige ånd, og la oss som har ånden få stor nåde og åpenbaringsånd, sånn at vi forstår ditt ord til livet vårt, Herre. At vi får nåde til å anvende og stole på dine løfter, til å vokse
til frelse, Herre, til å vokse til helliggjørelse og bli lik deg. Hjelp oss til å aldri bli mismodige også i det vi tjener, Herre, med ordet, i det vi tjener med å lære våre barn eller der i andre sammenhenger, når vi evangeliserer eller underviser. At vi kan gjøre det i sesong og utenfor sesong, i tide og utide. Dele det ordet som du har gitt oss så mye håp ved og tro på. At vi kan få større og større frimodighet på det, Herre. Få større og større forståelse for det, og evne til å dele det. Og takk at det ikke beror på vår dyktighet, men på din ånd og ditt ord som er et såkorn. I Jesu navn. Amen.